Niseli Dronde i dag. Hva sitter du igjen med? Ja, det var, var mye bra i dag også. Synes jeg spiller veldig stødig og fint de første 12 hullene. Så slår jeg litt for mange dårlige driver på slutten, som er liksom på litt feil hull også, hvor det er viktig å treffe fairway. Men jeg synes jeg gjør en veldig god jobb å redde meg inn og gjøre par. Det kunne fort ha blitt et par bogeys ut på der, og at det ble bogeyfri var veldig, veldig bra. Men igjen litt bittert at par putter jeg misser, og ja, bare at jeg ikke klarte å gjøre litt flere birdies i dag. Tålmodigheten din ble vel satt litt på prøve i dag. Hvordan jobber du med det ut på banen? Ja, altså det, man ser jo at gutta foran her begynner å bli litt mange slag foran. Men alt jeg kan gjøre er bare å slå bra slag, og det synes jeg gjorde for det meste parten av dagen. Det er vanskelig å komme nære mange av disse pinnene. Så da, og da blir det veldig mye 5, 6, 7 meters putter som er ekstremt raske ned og bakken og breaker veldig mye, så det blir vanskelig å liksom presse inn birdies. Da må man liksom bare prøve å slå en bra putt, og så går den i, så går den i. Hvis ikke, så er det muligheter på neste hull. Du har fått mye skryt for mentaliteten din fra andre spillere. Er det noe du jobber med utenfor banen? Ja, det er hyggelig å høre det. Men ja, altså det er jo stressende å spille ut på det her. Men det, spiller jeg bra, så føler jeg at jeg er veldig flink til å takle motgangene. For jeg vet at spillet er så stødig at selv om jeg er i røffen, eller selv om jeg må legge meg opp eller chippe meg ut fra skogen, eller jeg slår dårlig slag her og der, så klarer jeg hele tiden å redde det inn på de neste hullene. Men det er litt verre når det ikke går så bra, for da blir man litt stresset. Men det er det jeg prøver å si til meg selv, litt sånn at ok, det går fint liksom. Det er bare ett hull, jeg er i en dårlig sving, og så slår jeg en bra slag på neste, så er vi back liksom. Hva tenker du om sjansene til helgen? Ja, det er vel 6 bak akkurat nå. Det er jo en del slag, men det er ikke så veldig mange folk foran meg, så hvis jeg spiller veldig, veldig bra de neste 2 dagene og får litt hjelp fra de gutta foran, så kan det bli veldig spennende. Men jeg må bare holde meg til mitt spill, og så får vi se hvor bra det blir. Netflix har annonsert at de skal lage en Drive to Survive utgave fra PGA-turen. Har du hørt noe om det? Eller? Ja, jeg så bare at det var noe prat om det på sosiale medier i går, men jeg vet ikke noe mer enn deg. Nei, tror du kanskje kunne ha vært med på noe sånt, eller? Ja, det er mulig. Jeg er ikke så veldig fan av å ha kamera og følge meg rundt hele tiden, så vi får se. Yes, takk. Ja, takk.